I løpet av sesongen her så har jeg prøvd å ta en del undervannsvideo av forskjellige fluer for å se litt på hvordan ulike fargene i fluene påvirkes av vannkvaliteten. Og jeg filmet fra ulike elver. Jeg har tatt video under ulike vannkvaliteter og farger på elva for at vi skal kunne se litt hvordan de ulike fargene blir påvirket av klarheten til vannet. Det er jo for meg, så jeg synes det er kjempespennende, og det er veldig gøy å se hvordan teori stemmer overens med faktiske forhold. Så jeg har tatt ut en del fluer under ulike forhold, og håper at dette kan gi litt sånn der noe, ja, en pekepinne da, på hvordan de ulike fargene blir påvirket. Og dette er jo ikke noe vitenskapelig undersøkelse, men det er bare gjort for min egen del, og fordi jeg synes det er spennende selv å se hvordan fargene påvirkes da, av vannkvaliteten. Og det som ofte så snakker man jo om at for eksempel hvit er jo den fargen som, eller kontrasten som man vil, som gir best visibilitet, eller at man ser dem best under vann. Det blir spennende å se hvordan nå har vi skikkelig flommelv eller jordras lenger opp her som er godt, så da ser vi egentlig ingenting i elva, så da er det spennende å se hvordan fluene ser ut i det vannet her da. Det er jo ikke vits å fiske egentlig, sånn som det er nå, men da er det ekstra spennende å se hva slags farger er det som faktisk vises best med den vannkvaliteten her. Og kanskje når elva klarner litt opp, så vil jo fargene kanskje være litt annerledes, så ting vil se litt annerledes ut. Så det er det jeg prøver å fange da, i den videoen her. I den filmen her så starter jeg nå først med klart vann, og så jobber vi oss videre til mer og mer skittent og uklart vann. Jeg kommer ikke til å snakke gjennom hele videoen, for jeg ønsker at dere studerer selv og ser hvordan fargene blir påvirket av elva. Jeg er fokusert på 3 ulike filmvinkler, en fra siden, under og ovenfra. Det er veldig interessant at fisken normalt vil se flua mest fra siden og under, mens det man ofte ser når en selv skal teste en flue, er jo ovenfra. Filming ovenfra det er nesten ikke relevant i fiskesetting, siden fisken ikke er sett dette perspektivet. Så i denne videoen her så får du en følelse på hvordan den ser ut fra flere forskjellige vinkler, og ikke minst, du får det fra den vinkelen fisken ser flua. Her ser du da en video fra undersiden av flua, og man ser jo at flua nesten blir borte, og at det er bare silhuetten omtrent man klarer å se. Så når man da setter på en flue, så er det ofte viktig å tenke på hvordan silhuetten vil være, og hvordan kontrastene opp mot himmelen er, for å få best visualitet. Lys er da bølgelengder av elektromagnetisk stråling. Synlig lys for oss det er mellom 380 til 750 nanometer. For eksempel fargen rød ser vi
når et objekt reflekterer bølgelengden fra mellom 625 til 760 nanometer. UV og infrarødt lys det er farger og bølgelengder vi ikke ser. Hvitt, det reflekterer da alt synlig lys. Så hvis det er lys tilgjengelig, og det treffer ned på sluken eller flua, så skal det reflektere alt det lyset, og da vil du se det som hvitt. Så derfor så er ofte hvit en farge som du ser fram til det blir helt grumsete, så er det en av de fargene som du vil se lengst. Hva laksen ser, det varierer nok med livsstadiet og om den er i ferskvann eller i sjøvann, men trolig så ser den ikke UV. Det som er viktig å forstå da, er at flua og sluka med UV ikke lyser ut UV, men de absorberer UV, og så reemitterer den på lengre bølgelengder. Så hvis det er UV tilgjengelig fra sola, så vil fargen observeres som mer tydelig og glødende. Men UV-en, den stopper fort opp i grumsete vann. Så effekten av UV, den vil ofte være veldig begrenset. Så i de tilfellene med mye grums, så kan det ofte være bedre og mer effektivt å bruke en flue med mer kontrast kontra farge. Det som er heller bedre å bruke, det er det som er fluoriserende materiale. For det absorberer kortlengder og bølgelengder, og det har man mer av i skitten vann. Og det reflekterer mer som mer langbølga bølgelengder. Så da får du en forsterket effekt av den fargen. UV-oransje, det fungerer bare hvis det faktisk finnes UV-lys som kan trenge ned i vannet. I grumsete elv så stopper jo UV-en, som jeg sa, etter bare noen få centimeter. Og da vil jo ikke effekten være der. Mens fluoriserende oransje, derimot, det trenger ganske mye lenger ned, og da trenger du heller ikke det UV-en fra sola for å få den effekten man ønsker. Fordi fluoriserende oransje, den fanger opp både synlig lys, som sollys, som faktisk når ned i vannet, og eventuelt litt UV. Og den sender jo da ut et sterkere oransje synlig lys som laksen kan se. Derfor når man bruker for eksempel en UV-lampe, så sender den ut UV-lys pluss en del blått lys. Og det blir da absorbert og sendes ut som en forsterket oransje farge, for eksempel. Hvis det er fluoriserende oransje. Så når du er på jakt etter en flue som faktisk skal være synlig i grumsete vann, så er det bedre å ha et fluoriserende oransje materiale enn UV-materiale.
Så en oppsummering av det vi har sett nå i denne videoen her, er jo valgt ut forskjellige fluer, som dere ser, på ulike vannkvaliteter. Dette er jo fluer som jeg selv ofte bruker. Så da er det ekstra interessant å se hvordan de blir påvirket av vannkvaliteten. Og det som slår meg er jo at den fluor oransje og chartreuse, det er de to fargene som holder seg best. I tillegg så synes jeg at den flashen, Pearl Mirror, den vises veldig godt, altså. Og så er jo svart. Den gir en veldig god kontrast. Hvis du har dårlig sikt, så er det smart å bruke svart i flua for å få mer kontrast. Ellers så synes jeg at hvit var ganske synlig, mens egentlig kanskje mest når du ser det fra siden og ovenfra. Og det har nok litt med at når du har en kvitt opp imot himmelen, så forsvinner hvitfargen. Mens når det er helt muddy og du ikke ser noe som helst, så kommer hvitt litt bedre fram.